Han ikke virker som den mest tillitsvekkende fyren. Hvem er du? Slutt å gå rundt som en jævla klisjé. Unnskyld meg, Wilhelm. Wilhelm. Ja. Det svarer vel ganske enkelt på spørsmålet, synes du ikke det? Hva? Wilhelm. Amen. Jeg kan ikke navnet ditt engang. Kan meg hva du vil. Nå må du gi opp. Gi opp? Jeg kommer ikke til å gi opp. Det kommer aldri til å skje noe mellom meg, William. Herregud, han er den mest usympatiske og selvopptatte menneske jeg har møtt, liksom. Jeg ville aldri rørt han. Jeg vil ikke bli kjent med deg. Jeg vil egentlig ikke være her engang. Hvorfor er du her da? Vet du, den største klisjeen jeg har møtt? Sånn, noensinne. Men jeg liker meg for det. Det er ikke noe meg og William. Har du savnet meg? Nora og Malin sa etter dem. Skal du passe på oss? Nå er du ferdig med å bli jævlig forelsket. Nei, ikke kjæresten din. Nå skal gå nå. Jeg er ikke forelsket i deg, ass. Jo, du er forelsket i meg. Du unngår meg. Hallo, William. Jeg har sagt til deg at du ikke får lov til å snakke med meg på skolen. Du har ikke meningen å såre deg. Det er faktisk vanskelig for å tro på oss. At de ikke elsker deg. Det er faktisk helt mye. William. Du knuste en flaske i hodet på en fyr. Det kan ikke være sammen med en fyr som... Knuse flasker i hodet på andre mennesker. Ikke gjør det. Det er ingenting som føles viktigere for meg enn å være sammen med William. Du prøvde å ringe meg på fredag? Jeg ringte feil. 6 ganger. Hvis han hadde prøvd å fucke det opp mellom oss to, jeg må være sammen med deg. Hvis greier at du ikke har lyst til å være sammen med meg, så må du faen være dødsnødt til å si det. Men jeg vil jo det. Si at vi skal være sammen. Si at du ikke vil dra livet med rådene. Jeg vet ikke. Jeg har ikke ligget med rådene. Jeg elsker deg. Og du elsker deg. Du er sammen. Du flytter sammen med meg. Og hvis han virkelig elsker meg, så kommer han til å komme etter meg. Jeg bare følte at han ikke elsket meg mer. Så bare dro jeg hjem. Kommer han til å være med? Takk for mailen. Altså, jeg føler bare... Nå føler jeg at vi har bare fått snakke om alt igjen. Han bare åpnet seg. Sånn helt, liksom. Jeg forelsker William. Og han forelsker deg. Jeg tror det.